til meg? Skal de det? Ja, du skal vel det, lille øglevenn? Den halsen her. Ja, jeg vet det. Vi bøyer litt. Du var jo bare helt ufattelig søtt. Hei! Han hogger etter skyggen. Unnskyld. Benjamin er slem. Ja. Hej Kasper! Kasper? Kasper? Men det er flere. Det er mange. Jeg vet ikke å se noe her. Nei. Jag ska finna som en broder. Detta på broder. Jag ser inte. Jag visste att jag skulle heta. Mallertninger faktisk. Ja, de er sikkert da gått gjemt inn I dette buske... Titta vi så fådrar vi. Så fådrar vi fönstret. Ekbarkstopp. Titta vi ser hur morfars kaffe då. Det är bra. Der. Under den siden. Der er det på. Under der. Der er den jeg ser opp. I hvert fall. Ja. Det vil jeg tro. Men det var... Kom igjen. Ta middagen, ta den. Jeg skal komme på YouTube. Ja, den rømmer. Middagen din rømmer. Har du tenkt å finne deg I det? Nei, jeg skjønner dette. Kom igjen, lille venn. I fjor hadde de skilpadder I noe av dette her. Der er det en sirist der også. Emis orbicularis. Kom igjen. Emis orbicularis.
Au! Skal du bli med 2 fot opp? Å, det var skremmende. Jeg bet i den, og så forsvant den. Du var litt større, du. Du var litt større. Hallo. Hallo. Tør du nå? Husker du hva som skjedde forrige gang? Det er 2 stykker under steinen der sånn. Vet du hva? Perfekt lommeformat. Perfekt hva? Lommeformat. Ja. Det er sant. Det skulle faktisk være min minste kunst å få snagga inn disse her. Og, ja. Og dere da? Hei. Dere to? Hei. Hei. Å, det var ikke En fremmed tobeining? Å nei, jeg vet ikke, jeg tør ikke. Men den der derimot. Au, så. Da ramla du. Da gikk det sånn. Usch, nei, da var jeg skeptisk her. du et annet mønster enn de andre, eller hva? Har den det? Skjoldet til den lille. Det finns inga jorder för det. Jag har gett död för det. Det blir jorda. Man ser det blir jorda. Ja, franskmenn er rare. Og slik her er jakte. Kommer det en til da? Er det han som du mente hadde et annet mønster? Ja, säg för det. Varför inte säkert? Au! Å nei, farlig. Usynlig stinkpadde. Usynlig Milos-groda. Nei, for noen utrolig søte små vesener. Men salamanderne? Ja, de var bare helt kriminelt søte. De frister de besøkende over evne. Og dere er også fryktelig søte. Det var dere. Hvor skal du hen? Der er du. Vil du svømme litt? Emis orbicularis. Ja, de var veldig spesielle. Kjøle seg, skal dere. Kom igjen. Kjøle seg. Kom igjen da, hopp litt. Gjør noe morsomt. Ja, de driver på med både det ene og det andre. Ja, de ser ut til å ha det veldig bra. Ja, de ser ut til å ha det veldig bra. Her har man skjult seg, og her også skjuler man seg. Nei, nå har man kommet litt frem. Og der sitter man, og her det var det flere av det. Egentlig groda. Pene vesener. Og her er det da noen skilpadder. Emis orbicularis.